1500 meter menn i Monaco. Det pleier å by på de beste tidene gjennom sesongen. Så får vi se om det er sånn også i dag. Philipp og Jakob Ingebrigtsen er her. 32 mann i verden har noensinne løpt under 3.30. 5 av de er europeere. Den europeiske rekorden har Mo Farah på 3.28,81. Kielka her. Egentlig best på 5 og 10 000, helt opp til halvmaraton faktisk. Men han har verdensrekorden innendørs på en engelsk mil, 3.47,01. Og da kan du henge med de fleste i dette feltet. Philipp Ingebrigtsen har den norske rekorden på 3.30,01. Jakob er 1500 bak. Og rapporteres i veldig god form. De har hatt langt høydehopphold i St. Moritz. Trent mye der oppe, kjørt ned til litt lavere strøk i Italia, kjørt baneøkte der. Lewandowski slo Jakob i fjorårets VM da denne mannen vant. Da Jakob ble nummer 4. Chariot har vært den beste i verden i 2 år nå, men så litt ringrusten ut da han løp 2000 meter under Bislett Games hjemme i Nairobi. Og Sebastian Coe, en av de 5 europeerne som har løpt under 3.30, 3.29,77 har han. 54,5 på første runden, 1,50 til 800 meter. Det er en kanonåpning hvis de får Harald til å gjøre den jobben. Du er usikker hvem som ber om den farten. Jeg tror ikke det er Jakob. Det må være Chariot i tilfelle. Noen har bedt om verdensrekordfart fra start. 3.26 blank. Hicham El Guerrouche. Harene går ut voldsomt. Og den som går etter er Chariot. Og det går så voldsomt ut her at jeg er litt glad for å ikke se Jakob og Philipp. Men så må de ta jobben bak der da. Jakob allerede alene i front for forfølgerne. Hva er det Chariot gjør her? Har han virkelig tro på at han kan slå verdensrekorden? Ja, det overrasker meg i tilfelle. Altså, vi har jo hørt og sett at ikke alle i Kenya har klart å ivareta treninga si i en annerledes periode. Og Chariot går åpenbart for det her da. Om det er helhjertet eller ikke er litt for tidlig å si. Det finner vi ut ganske fort. Og så synes jeg likevel Jakob er våken da, som er opp og får med seg at Chariot stikker av gårde. Philipp Ingebrigtsen ligger bak Jakob nå. Ofte er det han som har tatt jobben for Jakob i denne situasjonen. 52-59 på første runden. Det er jo helt hullerusk. Det er sånt du dreier med på 800 meter når du var i form, Vebjørn. Ja, og Chariot har jobbet seg jo helt opp i ryggen på de 2 harene fram til passering, og var nok godt under 53 han, og det skal han egentlig ikke være i stand til å håndtere. Altså, det her kan være et vilt forsøk av Chariot som han ikke kommer til å mestre helt til mål. Det går hardt bak der, og der ser vi lysharen er på harene. Tåler Chariot dette? Kan han virkelig sette verdensrekord etter en sommer som dette? De kommer nærmere og nærmere bak. Det som bekymrer litt er at Jakob gjør all den jobben. Men for Philipp så er jo dette strålende. De ligger i rute. De er der og kan kjempe for en tid under 3.30. Og de er snart hentet i en Chariot. Ja, og Chariot er à jour med lyset, og Jakob er straks à jour med Chariot, og da har Chariot bare jaget en første runde som har sløset med kreftene. Men hva nå? 53 på første runden, og så en 58-runde for de foran der. Jakob og Philipp ligger akkurat der de skal ligge for å kunne angripe 3.30. Det spørs hvor mye krefter som er igjen på siste runden. Det kommer til å avgjøre det. Og så skyter han i fart igjen, Chariot. Han løper jo som en ordentlig jojo nå. Ja, jeg har fått en harde 2 her da i Keter, ja. Vincent Kibet Keter. Ja, nå har de en mann å jakte, de 2 brødrene fra Sandnes på den siste runden. Og da er det nok en mer preget Chariot som går ut på siste runden sammenlignet med tidligere. Og de går gjennom her på ca. 34, så 56-runden holder de snitthastigheten til nå. Så går de under 3.30 for første gang. Ja, da så Jakob da, han er à jour med Chariot. Chariot kommer ikke til å håndtere det her. Han blir spist opp av Jakob, det er jeg helt sikker på. Her gikk han i VM på 5000 meter. Han er mer iskald nå. Han venter, han ser bra ut, Jakob Ingebrigtsen. Og det er en meget fokusert Phillips som titter rundt seg. Han må jo ha mye å gå med. Hvor fort kan det gå? Og kan de kjempe ned verdenseneren og verdensmesteren her? Og så kommer det flere som skal melde seg på. Det er Waitman.
som har lagd trøbbel tidligere. Han er med her. Philip begynner å slite. Nå skal Jakob komme på Chariot. De går ut. 13-18. 3-18, unnskyld. Chariot spurter. Han har litt krefter igjen, men Jakob kommer. Men Chariot tar det sannelig igjen. Hvor fort går det da? 3.27,28 er vel europarekord, er ikke det da? Jakob Ingebrigtsen blir første nordmann under 3.30. Og jeg tror sannelig han er best i Europa gjennom alle tider og tar rekorden til Mo Farah. Vi må vente. Vi må det med for et løp av en tenåring, en norsk tenåring på 3.28. Det trodde jeg aldri vi skulle få sett. Men han har klart det igjen. Han blir bedre og bedre, selvsagt, Jakob Ingebrigtsen. Chariot var best etter tidenes jojo-løp. Men du verden. Oi, oi, oi. At Chariot skal håndtere det her. 3.28,68 er den nye europarekorden. Tilhører en 19-åring fra Sandnes. Jakob Ingebrigtsen, han er der. Do you hear me? Mo Farah, your record is gone! Ja, fantastisk, altså. Og når Jakob bestemmer seg, når det er en runde igjen, når det er 300 meter igjen, når han åpner opp og går, da blir bare teknikken bedre og bedre. Han får så effektivt og godt skyv, og så virker det til tross for denne gale-Mathias-åpningen til Chariot at han leker litt med Jakob på oppløpet likevel, og har krefter igjen. Det er fantastisk av Chariot, altså. Og Jake Whiteman kommer her og gjør 3.29,47, han også under 3.30, Jake Whiteman også. Og Philip 3.30,35. Han er kloss på sitt aller beste, og det holder bare til en fjerdeplass. Chariot, han må være god for verdensrekorden nå, sånn som han opptrer. Han løper så uøkonomisk som det kan bli gjort, opp og ned og rykk og napp, og løper på den tida. Men Jakob Ingebrigtsen, han gjør jo egentlig løpet helt alene. Han løper og tar vind. Ja, det er helt sykt. Man vet liksom ikke hva man skal forvente. Det er første 15 meter i år. Men siden da så har jeg ikke stått over en eneste økt. Så jeg har trent ekstremt bra siden da. Og jeg skulle ønske at vi fikk flere løp i løpet av sesongen, men nå fikk vi en sjanse, og da måtte vi benytte oss av den. Og da er det ekstremt deilig å løpe så fort. Hva er det som fungerer så bra i dag? En kontinuitet. Tidligere så har jeg alltid hatt litt sånn små perioder med sykdom og småskader og sånn. Jeg har hatt litt par småting, men jeg har ikke stått over en eneste økt. Og det er hvis du kan trene 2 ganger til dagen hver eneste dag i et helt år, da får man resultater.